morgen alle sammen. Som dere hører så driver Pia og føner seg i bakgrunnen. Men jeg ville bare starte vloggen og si god morgen. Håper dere hadde en kjempefin dag i går. Jeg skal ta også filme og snakke litt om sykehusbesøket mitt i dag. Det kommer i løpet av dagen en eller annen gang. Så vi får se når jeg får satt meg ned og gjort det. Hva skal jeg si? Jo, jeg og Pia skal ut og farte litt før Pia skal på jobb i dag, fordi vi har et par ærend vi må ordne. Og så har vi fått Tokyo Treat-boksen i posten i dag. Yay! Så da kommer den videoen til uka. Og så, ja, får vi se hva dagen bringer, folkens. Klistermerker. Creepy. Ja, den har den. Sånn. Det er Halloween. Ingen ser om jeg er en type ting. Hallo, William og Peder! Hei, hei! Tusen takk for snappen vi fikk. Yes. Håper dere har en veldig fin dag. Jeg koser meg med isen. Den her isen her for dere. Yes. Vi har nettopp vært på Borg i Fredrikstad, Sarpsborg, heter det. Ja. Og nå skal vi tilbake til Moss. De har fått inn en sånn special edition Fanta-ting på... Jeg fant den på Rema, som er da pineapple citrus. Så da måtte jeg selvfølgelig... Jeg må alltid smake på sånne der... nye ting. Så hvis noen andre har smakt den, eller kjøper den og smaker, så fortell meg hva dere syns. Så kan vi dele litt formeninger om den her, og akkurat som vi gjorde med Toleriken. Da er jeg på parkeringsplassen på jobben. Så vil jeg bare stikke innom vloggen før jeg går inn. Jeg skal nå jobbe til 8, det skal Pia også. Men så er vi tilbake igjen. Vi skal filme et par videoer i kveld, faktisk. Så det blir jo mest morsomt. Så da håper jeg at tida på jobben blir bra, og det blir helt sikkert. Det er blitt ganske grått ute, så jeg lurer på om det skal begynne å regne snart. Det har vært veldig fint vær hele dag, og nå skal det liksom begynne å tulle med regn og sånt. Det er ganske mørke skyer over meg. Se der. Det ser ikke akkurat ut som penværet kommer, for å si det sånn. Nesten tom, det er bare litt grann igjen inn. Pia har heldigvis sin enda, så da kan jeg bruke hennes også. Men jeg er superglad i den her. Det er en av de beste tørrsjampoene jeg har prøvd noen gang. Jeg lovte jo at jeg skulle snakke litt med dere om hvordan det hadde gått på ettårskontrollen i går. Som dere ser så har jeg nå fått med pysjen og nettopp dusja. Jeg skal la håret tørke naturlig i dag, fordi nå har ikke håret mitt fått noen pause fra føneren på Gud vet hvor lenge, så da tenkte jeg at i morgen på jobb så tenkte jeg kunne ha naturlige krøller. Bare for å prøve det innimellom også. Hva skal vi si? Jo, på torsdag, altså i går for meg, på torsdag for dere. I don't know. Så var jeg på Moss sykehus og var da på ettårskontroll med sykepleier og ernæringsfysiolog. Jeg er trøtt, jeg klarer ikke å tenke. Jeg tror det er det det heter, herregud. Det er det det heter. Ja, Pia bare, ja det er det det heter. Der bare snakket vi om hvordan det går, om vi har hatt problemer med noe, om vi har kommet i gang med trening, ja, sånne ting. Og så ble vi tatt med inn til sykepleieren, hvor hun målte vårs. Vi veide vårs, og hun målte vårs sånn som hun hadde gjort når vi var på vår tverrfaglige konsentrasjon. Der var jeg 6. mai 2014, så det er nå over 2 år siden jeg var der, første gangen. Og jeg tenkte jeg kunne fortelle dere litt av de tallene. Jeg har da tallene mine på det arket her, så jeg tenkte jeg kunne fortelle dere litt hvordan det hadde gått. De var veldig fornøyd med resultatet mitt,
Og det er jeg jo selv også, så det skulle bare mangle egentlig. Men som sagt, når jeg var inne hos sykepleieren da, på den tverrfaglige møtet mitt, unnskyld, i 2014, så hadde jeg et blodtrykk på 120 over 75. Nå ligger det på 100... Hei! Hello. Vi skal hilse til Malin Victoria. Malin Victoria. Hello! Hello! Hei, hopp. Nå snubler Pia. Ja, blodtrykket mitt nå er på 105 over 70, noe som var ganske lavt ifølge sykepleieren. Så jeg må være flinkere til å få i meg nok drikke og sånn. For vi vil jo ikke ha lavt blodtrykk heller. Og så... høyden min er jo det samme. Jeg har ikke vokst. BMI-en min når jeg var der første gang i 2014 var 42,4. Nå er den på 28,1. Hjelp! For å være, når du er normalvektig, så skal du ha en BMI på 25. Så jeg er ganske nære normalvektig. Noe som er ganske morsomt. Rundt halsen min, når jeg var der første gangen, så var jeg 38,5 centimeter rundt halsen. Nå er jeg 33. Det er noen centimeter borte. Livvidden min var på 129,5. Den er nå på 99. Noe som vil si at det er 30 centimeter borte. Hofteomkretsen var på 137,5. Den er nå på 111. Så det er ganske mange centimeter som har blitt borte der også. Låromkretsen var på 66,5, og den er nå på 54. Og så er det magehøyde, kaller du det. Det er når du ligger, så måler de da hvor høy magen din er når du ligger på ryggen. Fordi jo høyere den er, jo mer fett har du i magen og rundt organene dine og sånn. Min begynte på 30,1 centimeter. Og er nå på 22,4. Så, og hun viste meg på det målegreiene den bruker, og det var ganske stor forskjell. Og, men jeg synes bare det var kjempemorsomt å få de tallene, og jeg må bytte hånden litt, for at det, jeg blir sliten. Det var veldig morsomt å få de tallene, og bare se resultatet, og det at hun var så fornøyd, gjorde jo meg veldig fornøyd. Så det er veldig gøy å være på ettårskontroll. Neste ettårskontrollen jeg skal på nå er kirurgen, og da kommer det til å bli snakk om på en måte bukplastikk, om jeg er klar til å ta det og sånne ting. Jeg vet jo at det er noen kilo til jeg vil gå ned, samtidig som jeg vet at hvis de tar bukplastikk på meg, så forsvinner noen kilo til, for jeg har en ganske stor, hva skal jeg kalle for noe, pølse, nederst på magen med overflødig hud og fett som på en måte ikke vil bort. Så vi får se hva kirurgen sier, men i hvert fall veldig gøy å se resultat og sånne ting, og så hyggelig å se igjen noen av de jeg var på kurs med og sånne ting, det er alltid gøy. Så torsdag var en veldig fin dag når det gjelder det med sykehuset. Nå sier vi natta, jeg skal opp ganske tidlig i morgen, jeg skal være på jobb klokka 7, Pia er sliten i dag, så hun har gått og lagt seg. Så nå skal jeg bare redigere vloggen, og så skal jeg gå og legge meg jeg også. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi er tilbake i morgen, og så snakkes vi. Ha det!